Dette har skjedd. Vi er jo samlet her i kveld for å kåre halvårets beste selger. Han skal også dekke poker-VM. Og det er jo som kjent Espen! Det som var litt overraskende var omfanget av premien. Og ikke nok med det, Espen. Vi sponset deg med 60 000 kroner som du kan spille for der nede. Som dere vet, så skal vi satse på web-tv i Røykenrumsavis. Mm. Og der kommer du og Kenneth inn nå. Hei! Dere skal dekke den seansen der nede. Her er firmakortet. Yes. Jeg skal ikke skuffe deg, vet du. Å, Terje, ass. Han er så utrolig fin mann. Ny dag, vet du. Vi er jo så fornøyde med gårdstagen. Det ble ikke noe UFC, men det ble New Kids on the Block. Skikkelig kult. Det var dritkult. I dag er det jo en veldig spesiell dag, og du vet hva det er, Kenneth. Hva er det? Si det du. Si det, Kenneth. Det er bursdagen din. Det er bursdagen min, og det skal være pool party. Så jeg har liksom tenkt å lage en liten overraskelse til disse komikerne som bor her, komme på noe skikkelig, skikkelig funny greier. Siden det er poolparty og jeg er bursdag, så må jeg ut og shoppe noe klær for Terje og Røyken Urmavis. Vil jo at jeg skal se bra ut når det er fest. Digg vann! Happy birthday, happy birthday, have a happy birthday. Happy birthday, happy birthday, have a happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, have a happy birthday. Happy birthday, happy birthday, have a happy birthday. Happy birthday, happy birthday, have a happy birthday. Action! Ja, da er vi på, eller? Vi er på. Yes! Da er vi tilbake her i huset i Vegas og skal gjøre et poolside-intervju. Og denne gangen har jeg fått med meg Torstein Horgmo. Hei, hei. Og jeg har gjort litt research. Og du driver jo med skateboarding. Jeg driver med snowboard. Ja, kan du ollie? Ja, jeg kan ollie. Ja. Du har jo spilt poker-VM. Hvordan har det gått så langt? Hvordan trives du med poker? Jeg synes det er ekstremt artig. Nå har vi hatt dag 1, og det gikk jo helt greit, egentlig. Ja, det må du passe på når du spiller. Ikke putt noen chips i lomma. Ikke putt chips i lomma. For da, hvis ikke du skal lage dokumentar, da. Eller hvis ikke du har dårlig tid og skal gjøre noe annet. Nei, ok. Men ja, det var litt... hva skulle du bruke de chipsa til, da? Jeg måtte bytte bord, for plutselig ble det sånn stopp på det bordet. Ja. Så ba de meg flytte et nytt bord. Og så står jeg der da, med en hel haug av chips. Jeg lå ganske bra an. Ja. Putter de i lomma for å bære de bort, og så legge de opp igjen på neste bord. Kommer det en svær branna. Dra meg ut. Og så er jeg diska. Shit. Ja. Ok. Men nå blir det dokumentar. Dokumentaren blir bedre nå. Fikk du sponsa liksom? Avisa. Røyken og Hurum-avis. Har du hørt om det? Dere har jo egen mikrofon og sånt. Ja, denne fikk vi laget. Ja, dere det. På Plastkompaniet heter det. Ja, dere har flere av den. Nei, det tar vi bare en, altså. Den må jeg være kjempeflikken med. Den her, den er jeg to av. Den har du to av? En rød også. Ok, for du mister jo den ganske lett. Nei, det tror jeg ikke egentlig. Men vi hadde bare to, lå opp i boksen. Følgte med to. Ja, men det er jo kjekt da, hvis det er tilfelle, liksom, du mister den gule tingen. Og ikke mikrofon. Du har fortsatt mikrofonen igjen da. Ja. Så har du en ekstra sånn gul en. Det er sant. Ja. Jeg vil takke for intervjuet, Torstein Horgmo. Takk skal du ha. Jo, tusen takk. Og så kanskje vi kan ta oss etterpå og ta noe øl og sånn. Nemlig poolen. Poolside. Kenneth, sjekk da. Men nå går vi og mingler da, Kenneth. Vi må drikke litt. Vi må drikke litt. Kom igjen! Folkens, bare et lite tips. Et lite tips. Ikke putt chips i lomma. Bare et lite tips. Ok? We're good! Nå er det drikking. Har du lyst på drikking? Nå er det fest. Let's go! Go! Go!
Det detter sånn ned fra taket. Yeah. Do you want some? How are you? How are you? Good. Would you like some coleslaw? It's really good. No. She doesn't like coleslaw. Okay. Takk, Karin, vi snakkes. Er det sånn? Kenneth, er det lyset helt... Hva er greia med det, da? Da er vi her på poolparty. Vi må lage reportasje, for det er det Terje vil. Så nå skal vi gjøre det. Let me hear you say eo! Det er gøy. Kenneth, hvorfor sier du at jeg er full? Jeg er ikke full. Jeg har drikket 4 øl eller noe. Du er full. Det ser jeg. Klarer du å zoome? Hallo! Hallo, this! Fingeren! Woo! Er det noe trøkk i DJ-booten? Bra! Vet du hva som har skjedd nå, eller? Nei. Vi var der borte. En gjeng. Du må følge etter meg, Kenneth, hvis ikke så blir det ikke noe dokumentar. Så sitter Torstein Horgmo der borte. Og så begynner vi å snakke sammen. Og så spør jeg bare, skal ikke være med oss og vi skal ikke finne på noe kult i morgen, da. Bare du og jeg. Vi kan kjøre wakeboard, for det er sånn på sjøen. Wakeboard. Jeg vet jo hva det er, da. Ja, så sa han. Selvfølgelig. Jeg blir med. Vi drar i morgen tidlig, 8:00. Hvem er det som skal vekke deg i morgen, liksom? Kan ikke du gjøre det? Jeg. Ja. Nå må vi ta og feire. Nå må vi feire. Hey, Mr. DJ, can you please cut it? Det er jo bursdagen min i dag. Men så tenkte jeg for at det... De morsomme gutta jeg bor sammen med skulle få liksom en sånn latterbombe på slutten. Så jeg lagde en sånn skikkelig lattis... overraskelse, da. Så... dere må bare kose dere med den overraskelsen her. Jeg bare sier, jeg har blitt enig med et sånn ku-ord, hva han skulle ha, han sa. Det er et ku-ord, så det bare sier jeg nå. Banana! Happy birthday to you. Happy birthday to you. You need to get out of it. Happy birthday, dear Espen. Yeah, thank you. Happy come out. Come out. Birthday to you. Okay. I help you. Happy birthday for the mini Wonder Woman. And DJ. DJ. Music. Put some music on. Banana. Banana. Come on, man. Filmer du ikke det? Ja. Happy birthday, man. Happy birthday. Okay. You were great. Here. Var ikke gøy? Ja. Er vi på? Vi er på! Ok. Nå er vi ferdig med kaka. Kaka var helt utrolig gøy. Og nå skal jeg gjøre et intervju med Odd Magnus Williamson. Han står der borte. Odda! Odda! Bli med på et intervju, da! Nei, det er liksom sånn. De lager en sånn her... Odda! Han er på to med deg. Ja. Kan du skru av kamera? Vil du ha en annen location eller noe? Nei, jeg skal ikke gjøre noe intervju med deg. Ok. Nei, men det er jo all god PR. All PR er god PR. En ting til. Det er det stønt du dro i sted. Ja, det var gøy. Synes du det er jævlig gøy, Nara Kortvokste? Han dvergen? Kortvokste heter det. Kortvokste.
Vi sier kortvokst, jeg vet ikke om samtidig han kommer til Hurum, men resten av landet så sier vi kortvokste. Ja, men... Vet du hvor tøft det er å være kortvokst? Og så skal du gjøre narr av deres handicap og deres premisser. Kan du ikke dra ut en multihandicap av Kari fra Ingen Grenser eller en jøde eller noe sånt nå da? Jo, men... Kan vi kanskje ta en og gjøre narr av deg? Kan vi ta en feit lokalpolitiker fra Hurum og dytte han opp en kake og få han til å hoppe ut og bli levd av 40 stykker? Ja, men det var ikke... Det er ikke gøy, det vet du. Det var ikke meningen, ja, og da altså at du skulle bli... Det var ikke sånn men. Kenneth, bare kutt, kutt, kutt det. Og da, det var ikke... Det var ikke sånn ment.